Foreløpig så befinner jeg meg der jeg selv bor, I dosentvegen 173. Jeg skal til skøyteleiren om en stund. Forlåt meg sikkert. Vi går inn. Starter med en liten garderobe med lyspære. Og så går vi innover. Til venstre her det et stort kott. Skap, utegangen, støvsuger med utstyr. Inn på kjøkkenet. Utstyr I skuffer og skap. Stort kjøleskap og fryser. Inn på kjøkkenet og inn på soverom. Her det ikke jeg ligget enda. Det har veldig mange senger. Så går jeg ut en annen dør av kjøkkenet. Gjennom gangen. Og inn på et nytt soverom. Her har jeg kampert I natt. Ser rett ut. Herfra ser jeg rett inn I stuen, som ser slik ut. Her også seng. Utsyn mot havet, og dør mot havet, og lekeplass. Det lyseblå bygget der borte, bak bilen nå, ishallen. Jeg filmer da fra selve bokomplekset. Og det ligger her. AMU-senteret. Det en nedlagt kontorbygning. Og her spiser man stort sett. De fleste måtte inn det. Men også på ishallen. Utetreningen, høretreningen, den foregår her. Enten inne eller ute. I dag ute, på grunn av godt vær. Og denne gruppen også Erna med. Reise skoene. Og her inne finner vi sekretariatet. Og her kjøkkenet og matsalen. Her har vi da stort sett oppholdsrommet.
Erna? Understikk øyet. Og der ligger den nye regnfrakken hennes. Takk her. Erna på vei til ishallen. Første treningsdag. På vei til garderobe. Vi vet ikke hvor det og den russiske treneren viser vei. Aller innerst. Matsalen. Sånn så vi da i gang med oppvarming. Vi venter på at Bengt Westerberg kommer og henter oss, så skal vi på bading i et unders basseng. Da har vi den der russiske rampen som står på trippel ditt og datt. Han har nå syklet rundt her i flere døgn. Han har nok ikke sykkel hjemme. Hei! Så er vi da på Arons bad. 5,5 kilometer fra ishallen. Ja, alle ute og bade, så nå vil vi gjerne se deg stupe. Vara allt i allo här på lägret i Luleå. Och jag önskar att många ifrån Trondheim kommer till oss nästa år. Ni är välkomna allihop. Okej. Okay. Jag är i Kaliningrad. Работаю
Høyt. Loud. Loud, loud, громче. Я тренер, работаю в Ленинграде. Лулио приехала из Ленинграда. В Ленинграде у нас есть дворец спорта и школа Олимпийского резерва. Мы все здесь тренеры из этой школы. You forgot only to say that your name is Людмила Васильева. Yes, she is from Leningrad, from the school of Olympic Reserve figure skating school. That school is one of the best in Soviet Union. And my name is Igor Obrazov. I work in the same school. And we are in Luleå already for the third time. We have here our good friends, and so we have a big pleasure to stay in Luleå and to work here. И будем я приехала из Ленинграда. Я занимаюсь в школе. Алексей. Скажи. Меня зовут Алексей. Я приехала из Ленинграда. Мне 11 лет. Sergei. Ta dem en gang til. Thank you.
Lutz, dobbelt, forsøk. Nei, enkel den der. Skal nå få en flip. Det var enkel. Skal nå få en toe loop. Den feil enkel. Bare for å markere. Da skal vi få slynge. Det er sånn som Rittberger, eller loop. Vi får en enkel salkov. Siste vi så var to forskjellige slynger å ta det, to matter å ta det på. Skal vi ta et skredder opp også nå for moro skyld. Det første man begynner med. Skal vi gjøre et forsøk på aksel. Filme trinnene hennes. Farsken, sa. Nå blir det rettet røra. Jeg hører på noen jeg aldri har forsøkt før. Og så stek ut foten opp, mye dypere ned på venstre. Dypere ned på høyre, mener jeg. Det er ikke lett.
Ja, hvor er denne garderoben der, da? Det til min garderobe. Jaha. Ja. Sånn det ser ut her. Her også dusj, og en lokal dusj. Skal du ut nå? Ja, jeg skal ikke. Ok. Takk for i dag. Vi skal nå se nattskiftet. Spise. Spise.